Resultatene av vektløfting for å få atleter til å løpe raskere og hoppe høyere er enestående. Man ser stadig vekk atleter i verdenstoppen tatt til bruk av de olympiske løftene for å bli bedre i sin idrett. Likevel så er det en stor diskusjon blant fysisk trenere og coacher om man skal faktisk implementere de her olympiske løftene i treninga til atleter eller Vektløfting er en olympisk idrettsgren som har vært til stede siden 1896. Løftene består av rykk og støt. Blant atleter ser man ofte vending fra heng blir brukt, delvis overstøt og delvis rykk fra heng. De største argumentene for at atleter burde implementere de olympiske løftene er oppsummert i tre punkter. De olympiske løftene utfordrer til eksplosivitet, timing, fotforflytning, kroppsbevissthet, mobilitet og styrke, blant annet. Faktisk draget fra kneet til second pull er det målt høyest RFD i et løft noensinne. 20.000 NSM kontra for eksempel knebøy og markløft med 5-6400 NSM. I vinden for tida er idrettsspesifikke øvelser og hvordan styrketreninga skal holde seg spesifikk i forhold til idretten man konkurrerer i. Min mening er at bevegelse som det her, og det her, ikke akkurat er veldig idrettsspesifikke, og det finnes også veldig lite litteratur som faktisk backer opp at de hjelper atleter å forbedre seg fysisk. Men det får vi ta i en annen video. Men tilbake til poenget, hvis du derimot utføre en vending fra heng riktig, så har du vanvittig idrettsspesifisitet. Både med muskler som er aktive, bevegelsesmønster, og speed-strength-elementet fra velocity-kurven, som er viktig for å forbedre RFD. RFD, eller rate of force development, er en målbar variabel for hvor fort atleten kan produsere kraft, og det er en veldig viktig indikator på hvor eksplosiv en atlet er. Med idrettsspesifikt bevegelsesmønster og aktive muskler, så bringes det veldig bra i denne artiklen her, hvordan en vending fra heng starter i den kjente athletic starting position, og går over til en triple extension. Som er veldig likt på hvordan man går fra en athletic starting position til et maksimalt hopp eller en sprint i idrettssammenheng. Ved å følge Tom Morten Svensen sin modell for fysisk trening i håndball med punktet produsere kraft og stå imot kraft, kan det også argumenteres at hvis man utfører en vending fra heng riktig, trenes det også til ekstreme lengde for både produsere kraft for så stå imot kraft. Med argumentene lista ovenfor, tenker du kanskje at det er en selvfølge at alle atleter burde implementere de olympiske løftene i treningen sin. Men her kommer den tosida delen av sverdet. Samtidig som de olympiske løftene er noen av de beste styrkeøvelsene vi har for å lære atleter å produsere stor kraft hurtig, så er det også en av de mest innviklede og vanskeligste løftene å lære. For som jeg nevnt tidligere, så kommer alle de fordelene, som for eksempel forbedrer eksplosivitet, hvis man utfører løftene riktig. Og da presiserer jeg riktig. For å utføre vendinger for eksempel slik, stiller veldig lite krav til punktene jeg nevnte omfor. Jeg ville heller sett atleten min hoppe på boks med vekte, framfor å skal utføre slike vendinger. Sitat fra Mike Boyle, en veldig anerkjent fysisk trener som har jobbet med spillere som Sturridge og vært med som fysisk trener i LA Galaxy. Good weightlifters, great athletes. Og ja, jeg er helt enig, man skal få en kant i håndball med god teknikk på vending til å gå fra 120 vending til 125. Med timesvis av teknikktrening og øke den 1%, vil være lite hensiktsmessig for hans håndballprestasjoner. Og all respekt til Mike Boyle, men good weightlifters, great athletes, burde faktisk brukes til atleter som er good weightlifters. Og ikke for eksempel de atletene som Boyle viser vendingene til. For da blir bare good weightlifters, great athletes en unnskyldning for jeg tør ikke å sette ego mitt til siden, enten lære meg de olympiske løftene ordentlig, eller leie noen andre som kan lære atletene mine.
Heller vil jeg bare bruke som unnskyldning når jeg får kritikk for at atletene mine ikke greier å utføre vending, at det ikke er meningen at de skal være perfekte vektløftere, siden det ikke er idretten deres. Når det i teorien ikke handler om å perfeksjonere teknikken deres til fingerspissene, men heller at de skal løfte på en effektiv måte. For det er veldig forskjell på en perfekt vektløfter, en good weightlifter med effektiv teknikk, og en som ikke kan vektløfting. Her et eksempel med en teams økt jeg hadde med en veldig talentfull spiller i Elverums G14-system. Dette var slik vendingen hans så ut før vi begynte å jobbe sammen. Grei teknikk, den bruker veldig armene på drarbaren, for tidlig ekstensjon, slik at ikke han gikk fra atletisk posisjon til triple extension, og fanget baren med håndlederen og halvduen ned. Jeg synes hvertfall selv at det er en ganske habil vektløfter, og lært mye bort de olympiske løftene til andre. Derfor brukte jeg min erfaring og kunnskap for å gå gjennom et par punkter med Jason. Etter en times teknikktrening gikk vendingen hans fra slik til slik. Og ja, du kan argumentere for at teknikken hans fortsatt ikke er helt perfekt. Men nå løfter han mye mer effektivt, og man kan faktisk se tydelig de punktene som gjør at vi faktisk implementerer de olympiske løftene med atleter. Og det her fikk vi til på kun en time, med hvertfall etter min mening, presis veiledning. Så ja, good weightlifters, great.